Velkommen alle sammen. Ære være dere som trosser regnet. Vi setter det gjerne for at det regner, så vi klager ikke. Og dette arrangementet strides i tillegg, så jeg håper at det enda flere enn dere tøffinger her som får det med seg. Ordet tillit, det noe vi liker å bruke i politiske festtaler her til lands. Og vi veldig stolte av å bo i et land der det høy grad av tillit. Og så vi veldig stolte av denne såkalte norske modellen, som preges at det en høy grad av tillit i arbeidslivet. Men vi vet fra forskning at norsk arbeidsliv i ferd med å bli mer og mer autoritært. Det mer som skal måles, rapporteres, og i politikken så kaller man det ofte new public management. Og dette har i økende grad invadert offentlig sektor. Og alle enige om at tillit viktig. Alle snakker om en tillitsreform, men ingen klarer å forklare akkurat hvordan det skal gjennomføres. Så derfor så har Senterpartiet tenkt litt alternativt i år, og har bestemt seg for å bruke da partitimen vår her i Arendal til noe annet enn festtaler og ballonger, for det litt ballonger her da. Vi vil heller utfordre de som har skoen på til å gi oss noen råd. Hvordan skal politikerne klare å snu den skuta? Hvordan skal vi klare å få mindre tellekanter og mer tillit i norsk arbeidsliv? Men før vi starter med det alvorlige, så tenkte jeg vi skulle få et skråblikk, rett og slett. Et dikterisk skråblikk fra vår egen huspoet og lektor in spe. Ta vel imot Alexander Breivik Herseth. Takk for dag. Jeg heter jo da, som sagt, Alexander Breivik Herseth, og tenkte at i dag så vil jeg starte med at jeg skal få møte ei god kjæring, ei alvorlig god kjæring, som vi liker så godt alle sammen. Dere er gamle mor Norge, og det blir ikke god underholdning før vi får tatt i bruk kjøkkenduken fra 30-tallet. Så bare vent litt, så skal vi se om vi får plassert skøte. Nei, men den har vært så skral med håret. Ja, men ikke det at det gjør så mye fra eller til hokke som bestemmer. Ja, om det den røve eller den blå doktoren som får flest stemmer. Nei, de kritiserer meg her og der. Den reine undergangen. Ja, de undersøker meg opp og ned og ivrig ser de med slangen. Ja, men da det pakket og langt opp i baken med doktor og spesialister på saken. Nei, men skal jeg tro at de finner der oppe i termen kanskje litt skatt så det heller til vermen. Ja, eller kanskje en svulst ta den blå-blå fermen. Eller kanskje den nylaga politireformen. Ja, for slik er det med meg. De finner skavanker som fører meg fram til de underligste skranker. Ja, jeg følte niss til å overlege fjukeren. Mor Norge, de lider av reformsjuken. Og ja, så sier jeg. Hvor går den ut på da? Jo, det skal jeg si dem. Mor Norge, ak ja, den slår dem i sammen så fremten for mor. Plutselig både armer og lår koblet sammen til det man vil kalle i år kroppsdelen viken. Har de hørt om en slikhet? Nei, det har jeg da faktisk ikke. Men hva innebærer et slik kroppsdelsbytte? Jo, da begynte doktoren med storretorikken. Ja, nett slik de gjør det i rikspolitikken. Med robuste gommer og store miljøer og fremtid mot vårer og speilblanke sjøer. Ja, men det føles nå ut som det beste i verden var hugge og magen sløtt sammen med hæle. Ja, for da ville ganglaget hjelpe sitt frua på strekningen Gjælo til Svinesundbrua. Ja, om gnagsåra kommer, og om stortåa banner. Ja, så sorterer vi sitte det under spesialist Sanner.
Men det går så fullt til. Ja, og tror du det at her ene dagen så fikk jeg beskjed? Ja, men det skulle være valg, sa de. Slik stemmesedleri med stortingsrepresentasjon til 169. Og resultater ble det. Ja, sanne mine ord. De kalte det visst blåblått, med litt hint av vepsebol. Ja, for doktor Solberg har beskjed. Ikke bry deg noe om det. Det som vandrer inn og ut, tar hun fra FRP. Ja, ja, jeg tar plass i hodet med overformynderi. På skattekontor, sykehus og landets politi. Resten gir vi Sanner. Ja, ja, han i sykehusluka. Han som helt i børjan smittet deg med reformsjuka. Nå har vi skulle sett den. En flott liten presang. Den som hindrer deg fra all verdens undergang. For alle dine kroppsdeler blir slått sammen med tvang. Huffa meg for en medisin. Huffa meg for en sjuke. Ja, huffa meg for et styringsverk som har gitt meg alt det jeg skal bruke. Ja, men det er Solberg mot røve utslett. Tas ihop med Jensens diet. Ja, og toppet skjei med grande trine. Fører lett av lubine. Ja, også ekstra K på hele skrotten. Innført tarmosodotten. Ja, ta sør dag i 4 år. Og forekomme stygge sår. Ta kontakt med dem som rår og styrer landet dit det går. Ja, så her sitter jeg da. På venterommet. Ja, og håper å komme inn før perioden er omme. Ja, men smertene er da skulle nesten forsterke det som jeg har fått til fortsatt dette styringsverket. Ja, men det presser på over huet og nakken. Og verst er det opp etter Løvebakken. Ja, men akutte smertene ved sperregrensa. Det er som en diger og stor influensa. Ja, det er som jeg føler meg ført i stikken og brukt som et middel i storpolitikken. Men snart får vi se om det bedres det meste. Ja, når dama i skranken sier, vær så god neste. Dokumenteringskrav og kvalitetsindikator og styringsdialog og brukereffekt og sånn, altså det er sånne ord som får New Public Management tilhengerne til å boble over av begeistring. Men hvordan påvirker mål og resultatstyring egentlig arbeidsdagen til folk flest? For å sørge for at dere i publikum da, får en god brukereffekt av den panelsamtalen vi skal ha etterpå, så har vi rett og slett invitert to som skal fortelle oss litt om hvordan det ser ut. Velkommen, Fredrik Schulze Krog og Siv Brekka. Fredrik, Siv, vær så god. Siv Brekka er sykepleier på rehabilitering på syke. Og du, Fredrik, du er politi, eller vanligvis i hvert fall. Jeg forstår at du har permisjon nå, men du pleier å være med. Du er politimann her i Arndal. Ja. Velkommen hit. Så jeg skal rett og slett utfordre dere til å fortelle litt om hvordan arbeidsdagen og dere ser. Du er sykepleier. Hvis du skal fortelle om en vanlig arbeidsdag for deg, hvor mye tid bruker du på å utføre oppgaver som du som egentlig er litt sånn på siden av pleiejobben? Hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner hva du mener, men det er vanskelig å definere. For sykepleier er såpass sammensatt at jeg tenker at hvis ikke jeg kunne jobbe som leksbruk, så hadde jeg ikke fått utført noen av sykepleieroppgavene mine. Men hvis du tenker på å regne dokumentasjonsjobb og regne oppgaver som er strengt tatt ikke trenger bachelorutdannelse for å gjøre, så dette er ikke mye som er igjen av dagen som jeg bruker på det som jeg har utdannelse til. Men altså, i dette som man kaller mål- og resultatstyring, der har du et jag etter å få dokumentasjon på alle forekartere. Hva slags dokumentering er det du har lyst til å gjøre i løpet av dagen? Ja, veldig konkret. Hvis jeg får inn en ny pasient fra sykehuset som skal på rehabilitering, så må jo jeg først sette meg inn i hva det er som den trenger hjelp med.
Og ofte så ser vi jo det at vi sitter og dobbeltfører veldig mange av de tingene som sykehuset allerede har dokumentert, men som får på et papir, og så får jeg noen opplysninger fra fastlege, noen fra hjemmesykepleien, noen fra pårørende, noen fra pasientene. Og så må jeg føre alt dette inn i en journal og håpe at det sammenstemmer ganske godt med det papiret jeg fikk fra sykehuset. Og det skulle jeg jo ofte ønske at det hadde vært et datasystem som pratet litt mer sammen, som gjorde at ikke jeg trengte å dobbeltføre dette. Det er jo veldig mye med tanke på kvaliteten, fordi at hvis den da unngår å se noen ting, så kan det bli veldig formalt. Men du da, Fredrik, fortell, altså, hvordan arbeidshverdagen for en politimann i Arendal når det gjelder krav om mål og resultater? Den komplisert, i beste fall. Det er sånn at vi har oppgaver som skal løses innen gitte frister. Men så det dessverre sånn at de fristene kan ikke gi alt i rådet, fordi vi har gjerne en part som vi skal ha inn i en sak som skal snakkes med, og hvis vi ikke får tak i den personen innen fristene går til, så får vi jo kalle det røde en gang. Så det jo sånn at man noen ganger skulle ønske at man kunne trylle i forhold til dette her, og så det selvfølgelig et bemanningsspørsmål, for at vi har tidsliste på alt mulig, men det jo bra med prioriteringsområder og sånn, men det er ikke folk til å følge fristen eller holde fristen, da. Så det jo ekstremt frustrerende for de som spesielt jobber som etterforskere, fordi de må jo ta med seg jobben hjem, de kan ikke skru av, den rier jo dem hele døgnet, at liksom, å, jeg har ikke fått gjort det mangler, så det jo... Det er tungt for veldig mange. Men det er bare sånn rapportere og måles på veldig mye, men føler du på en måte at dere rapporterer på den jobben dere faktisk gjør? Ja og nei. Altså, for min del, altså, jeg jobber på forebyggende til vanlig, så jeg jobber jo utelukket med barn og unge og straffesak med ungdom under 18 år. Og der har vi selvfølgelig også tidsfrister og måltall og sånt som vi skal ha, men igjen, vi kan ikke trylle. Vi kan ikke dikte opp ting og gjøre som vi vil, selv om det tydeligvis kanskje kan forkomme. Men jeg personlig har et ganske avslappet forhold til disse tidsfristene, fordi altså, hvis ikke jeg er innenfor, så er det ikke min skyld. Jeg gjør den jobben jeg skal gjøre. Men altså, det kom nylig en bok... fra Arbeidsforskningsinstituttet, som handler om målstyring i politiet, som ganske interessant. Og der hevdes det da blant annet at målstyring får politiansatte til å pynte på tall og statistikk. Det høres ut spesielt bra ut, men altså, er det noe dere kjenner igjen det? Hva er det da? Ja! Situasjonen er flink, da. Ja, fortell. Nei, altså, det som er litt sånn synlig her hvor vi er da, så er det sånn at vi har en arbeidshverdag hvor vi stadig blir færre til å gjøre flere oppgaver. Og så blir vi allikevel, og det skrytes allikevel fra nivået over oss, at oi, vi har så bra resultater. Vi opprettholder alt som heter oppsklaringsprosent og alt mulig. Men det er ikke så vanskelig, for det er sånn at i noen tilfeller så blir en straffesak plutselig til fire. I et forhold. Og det er jo ikke juks, men det er å pynte litt, det er jo. Så da opprettholder man liksom gode resultater. Ja, det er jo ikke så veldig lett for politikerne å vite liksom, hva som rører seg på bakken da, hvis det er den type folk som kommer fram. Nei, men hvis politikerne hadde hatt litt mer feedfølging med det som foregår på gulvet, så hadde det også kanskje gått litt bedre. Og hvem det er som står for det, det skal ikke jeg ta. Men det er klart at å sitte og slå seg selv på brystet over tiltak som gjøres, det er veldig bra det når tiltakene ikke fungerer fordi de følges ikke opp. Ikke sant? Det er mange politikere som sier at nå har politiet fått så og så mange nye stillinger. Men det som har skjedd i det siste er at det har opprettet også veldig mye sånne spesialstillinger som tar veldig mye av de, og da erstattes ikke det i gang. Så det er kommet veldig mye sånne type nye stillinger da, som er viktige for all del. Men det går også utover den daglige politihverdagen til veldig mange. Men hvis dere liksom skulle... Altså, hvis dere skulle si hvordan dere kunne ønske at arbeidshverdagen kunne være, da, hvis man fikk kommet mål- og resultatstyring mot livs, altså, hvordan ville arbeidshverdagen sett ut av sitt?
Ja, jeg kjenner jo veldig ofte på det at ikke en strekker helt til. Vi var jo, ser du Sandra, politikerne er litt mer interessert og engasjerte. Vår ordfører i den kommunen jeg jobber, han var og jobbet en dag sammen med oss. Og når han var ferdig med den dagen, så sa han opp med å si at jeg har i grunn ikke lyst til å komme på sykehjem noen gang. Og det tenkte jeg, det er jo ganske for litt erklæring for vår øverste leder. Men det han begrunnet det med, det var jeg veldig enig i. Og det var at han sa, jeg har ikke tid til å vente. Jeg orker ikke å vente. Og den evinnelige, altså noe av det jeg mest allergisk mot, det å si jeg har ikke tid, for det man egentlig da sier til det som nå skal hete bruker, men som jeg liker bedre å kalle for pasient. For så innfløkt problemstillinger de som bor hos oss har nå, så for meg det en pasient. Men hvis vi skulle hjelpe dem med alt, så strekker ikke tida til. Men vi sier allikevel at vi prioriterer ikke du nå. Vi sier ikke at vi har ikke tid for det, for det er ikke noe hyggelig å høre. Men det gjør vi allikevel mange ganger hver dag. At vi sier at, nei, bare vent litt. Vent litt, jeg skal bare gjøre dette først. Og det er veldig mange ting som jeg bruker min hverdag på, som jeg tenker at jeg godt kunne hatt hjelp av noen andre til å gjøre. Ja. Jeg ville veldig gjerne... For å gjøre tid til omsorg? Ja, vi henter posten, og vi vasker opp, og vi følger til sykehus, og det er mange ting som vi gjør som andre yrkesgrupper kunne ha vært inne på banen og gjort. Du da, Fredrik, er det noen quick-fix for å gjøre arbeidsdagen bedre organisert i politiet? Flere folk? Ja. Det er jo så ekkelt. Det er jo... Nå er det sånn at det utdannes fryktelig mye politifolk i dette landet, og ingen av dem får jobb. Altså, det er jo noen som får jobb. Og for et par år siden så var jeg på en debatt hvor den daværende justisministeren sier at nei, nå er alle nyutdannede politifolk i jobb. Det er selvfølgelig, for alle har sommerjobb. Men når 20. august kommer, så er det jo ingen av dem som har jobb. Så da kunne han stå og slå seg på grunnen og si at jo, alle hadde jobb. Men når det gjelder mål- og resultatstyringen, altså er det noen av disse dokumentasjonskravene og det på en måte byråkratiske arbeid som dere gjør som du mener ikke er hensiktsmessig? Ja, det er faktisk det. Jeg kan bruke et eksempel, men det blir jo ikke dokumentasjon, for det er positiv ting. Men nå er det sånn at når vi tar et avhør, så skal alle avhør nå tas på lyd. Absolutt alle avhør. Og når du skal ta et avhør på lyd, så tar det lengre tid. For det er mer jobb. Og hvis det er snakk om et naskeri i en butikk, når du skal snakke med en som har rappet en sjokolade i butikken, så skal du ta det på lyd. Når det er et avhør som i normal tid ville tatt 10 minutter. Og så må du da bruke over en tid på det, fordi du skal liksom ha det på lyd, og det skal være sånn, og det skal være sånn, og det skal dokumentere, og så skal dit og dit og dit. Så er det så tanken er bra, men å gjennomføre det blir litt feil, fordi at, rett og slett, det er bare én løsning. Hvis vi skal fortsette med de tingene der, så må vi være flere folk. Og ikke pynte på statistikken. Og ikke pynte på statistikken. Takk skal dere ha, begge to. Det er jo litt deprimerende der, så lurer på Alexander, er det mulig å le av det her? Kanskje ikke akkurat dette, men jeg skal fortelle deg at det er mye skrøpelige skapninger her i verden. Og stakkars av gamle moro begynner jo, Norge begynner jo å bli litt skrapelig selv, men stakkars har de hørt om Elise. Ja, hun går omtrent ut i et slik ruskevær som dette her, bare litt før jul. Ja, før med helvglatte suler og krokete kner. Ja, hun hevler seg ut på så fremt ingen ser. Ja, men det stiger av gårde med små centimeter og småbanner, kølla og et termometer som viser en kjølde på langt over 20. Ja, hun stør på veggen og rister på huet. Ja, for tenk hos et menneske med verkende sår, må kjempe mot fallet hørt eneste år. Ja, slik nærere Elise postkassa si, nedover vegen litt før klokka 9. Hun vet det kan være et julekort i vente, kanskje et svar på de 40 hun sendte. Og om ingen svarer til de som hun kjenner, vil avisen velger å vente på hender. Ja, for den kommer dagstøtt, og er som et ord til selveste sanning for hender på jord. Men plutselig går de hurra meg rundt, og beina går langt over det som er sunt. Ja, og Elise hiver med erma i været, det er så det høyes i trøst av bære. Et bein går i lufta og tvers gjennom stakken, og hun går på rumpa ned øverst ved bakken.
Ja, men det som hun glemmer formaning om vann. Og hun lirer ut fraser om mest ikke kan. Ja, slik kommer av Ellise rutsjende fram mot regninger, julekort og små telegram. Hun tær med seg postmann i farten fra bakken. Ja, så postvasker slingrer seg opp under stakken. Og der må de ligge i kanten og kava til kommun får komme med julegava. Ja, ja, et gruslass for helse og gangsikker stil. Men gipsen må sitte til ut i april. Og så tilbake til en reelle situasjon. For i landet hos oss er det meter på meter med omstrukturering, hallo det nå heter. Ja, vi lever på fjernstyring ut av distrikt. Ja, kanskje vi har et. Vi vet ikke slikt. Nei, vi holder til midt inne i øst, vest, nord, sør. Og helst med et navn ingen visste fra før. Ja, Viken, hell, Vestland, innland og utland. I går trakk om skatten, og borte var lensmann. Rart i slik en betaler til velferdsgoder og sykesenger. Krone på krone i skattepenger. I håp om at målet er menneskesinn. Ikke den blå-blå regnemaskin. Nå fram til Kristine, Ali og Torger. Danne den videre samfunnsborger. Den som har funnet sin livsens gang. Hos den glødende lærer. Han som livsnerven nærer den medmenneskelige skolegang. Lærer med tillit for jobben han gjør. Som våger fram mottoet lev litt og lær. Ikke bli presset langt over nokken med skjemaveldet fra Løvebakken. Nei, nei, heller komme lenger i sin livsens tid. Lenger enn det å holde ryggen fri. En lærers jobb er å veilede fram et menneske. Ikke et regnskapsprogram. Føre en samfunnsborger fram i en tid der livsstrømmen selv er det ukjente pi. Men hva er det som hender her på de jordiske strender? Jo da, livet det veies i vinning og tap. Og skola skal drives med godt lederskap i tanke på lønnsomme driftsresultater. Mens nærpolitiet har terrorberedskap. Og samfunnet er som et kjøpmannskap i stadig vekst rundt i voksne etater. Menneske da, du godeste venn. Hoppas er dette nærmenneske hen. Det som får møte sitt nærpoliti. Det nære, det den selv er seg selv lik å være. Det er det nære, ikke en nærpolitireform, ikke en svølten bendelorm som hakkende fører den blå-blå regnemaskin. Nei, det edle mennesket sin. Hoppa, ser du? Menneske? Jo da, så slik går det. Og gudene vet hokke som egentlig får det noe bedre, noe verre, møter ei sperre rundt visse grenser. For hokke er det som ronden enser. Fram og tilbake, det er like langt, ut og inn, det er like trangt. Utenom, sa bøygen, være seg selv, troll, vær deg selv nok. Ja, gamle mor Norge. Du stør deg fullt til en stokk og tenker på ditt, slik du alltid har gjort. For nå, nå går det sport i å få gangetabellen til å komme med gedigne resultater. Og menneske, menneske, borte i de voksne etater. Meter for meter, med alt som det heter, framtiden søkes. Hvor hen? Hos Sankt Peter. Et menneske gikk som et bergtrøll å være. Navnet var Per. Et nøkk holdt på æra. Og det vart for mye til støpen å bære. Være seg selv, mor Norge. Være seg selv. Hokke er du, mor Norge. Fortell! Fortell! Er du et land i de sjølgode former, nystøpt i omstruktureringsreformer? Eller er du et land der mennesker bor i toroms, på småbruk, til havs, på kontor. Et land som har ventet på klokheten før. Et land som har undret
når endringen spør. Så fører vi suser mot neste topp. Kanskje vi bare skal stoppe litt og tenke en stund. Møte et nikk og leve i landet et øyeblikk. For kanskje kan lærer og sykepleier, brandmann og politi få tid, så de greier å møte et menneske med verdighet. Livet, min venn, er en kortvarig. Heldig de elevene som skal få deg som lærer. Jeg har på følelsen at du en sånn engasjerende lærer. Nå har vi altså invitert et superpanel hit for å få konkrete råd, rett og slett, til oss som parti om hvordan en tillitsreform i arbeidslivet kan gjennomføres. Så da vil jeg invitere Sigve Bolstad, forbundsleder i politiets fellesforbund. Dere kan bare, ja, dandere dere fint rundt bordet her. Steffen Handal, leder i Utdanningsforbundet. Solveig Kopperstad Bratse, nestleder i Norsk Sykepleierforbund. Steinar Sørli, som generalsekretær i NITO. Og så det Marit Arnstad, som parlamentarisk leder i Senterpartiet. Og så det meg da, som nestleder i Senterpartiet. Aller først, Sigve. Jeg har lyst til at du skal... Jeg var så vidt inne på denne boka om målstyring i politiet, skrevet av denne bottene. Og den vet jeg at du også har... den har du også lest. Få høre. Ja, først og fremst så målstyring i politiet. Jeg føler at den treffer rett på tema som vi skal diskutere her. Kristin Tera Vatn har gjort en glitrende jobb. Forsket på reform og forsket på norsk politi. Jeg synes den innledningen som det forordet som i den boka treffer, for å si det på godt nordnorsk, steikende godt i forhold til både innledningen til Fredrik og Siv, og litt av det som du har vært inne på. Det kåseriet, det skal der. Derfor jeg terningkast enig i forhold til, han var bare helt glitrende. Men i alle fall, jeg forfatteren har hatt å si, leser selv, det du ikke da, men jeg leser det. Dette er en politistasjonssjef i Norges land, og min vurdering er i alle fall at han målbærer det som norsk politi mener per dags dato. Jeg har endret meg. Mange begynte i politiet fordi de ville bidra med noe positivt for samfunnet, skape trygghet og hjelpe folk. De hadde en ideologisk tilnærming til politirollen, men i dag opplever vi at det fokuseres for sterkt på tall, og ikke på det en opplever til daglig. Jeg møter meg selv i døra. Jeg har en politifaglighet i bunn, hvor jeg ønsker å gjøre mest mulig nytte for meg i samfunnet. Det som litt trist oppi dette, at jeg har endret meg. Jeg veldig opptatt av at jeg får en god score på måleparametrene, mer enn det som går på et godt resultat. Noen gang så velger jeg det ideologiske politifaglige. Andre ganger så må jeg være direkte kynisk og gjøre det som bidrar til en størst mulig måloppnåelse. Det må jeg som politimann leve med. Det er en som jeg synes det oppsummerer veldig, veldig bra hvordan man føler det. Og da har jeg tillatt meg å lage en setning som jeg synes beskriver og på en måte gir en konklusjon på det. Han med andre ord nødt til å gjøre de tingene som riktig for sjefene, slik at de blir fornøyd, mens han ønsker å gjøre de rette tingene. Det ikke nødvendigvis sånn at alt som ønskelig kan telles. Slik at der føler jeg i alle fall at vi står per dags dato. Det er jo ganske... Er dette noe dere kjenner igjen fra medlemmene i de andre forbundene her? Solveig for eksempel? Altså, er dette en situasjon som dere også opplever som medlemmene deres klager over? Ja, det tror jeg. For det den tida til å bruke faget sitt til å jobbe kunnskapsbasert. For en sykepleier og sikker for alle oss som står her, så betyr det å observere og vurdere og sette inn tiltak. Når du i kommunen har et bestiller-utfører-kontor, og du får fire vedtak på samme innbygger,
Og så det 3 minutter på ett, og så det 5 minutter på en annen, og så det kanskje 10 minutter på noe. Så sier jeg at da begynner du å bare handle utifra det som står på vedtaket, i stedet for å faktisk bruke tida og den kompetansen du har med deg inne også. Det betyr at pasientene eller innbyggerne, de får ikke de tjenestene de burde hatt. Fordi at vi gjør kanskje ikke nye vurderinger hva nå, men vi handler utifra det som står der i det gamle. Og det andre, det at fagpersoner som da kommer inn med en formalkompetanse og en erfaringskompetanse, har heller ikke mulighet til å bruke tida og faget sitt til å levere best mulig tjenester. Ja, for det jo det det handler om. Altså det arbeidsdagen, arbeidshverdagen til de ansatte, men det handler jo ytterst konsekvens om gode tjenester. Ja, og når vi da ikke får lov å levere de gode tjenestene, så vi mener at disse her har behov for også. For det er jo det som er at vi er der, vi møter deg. Hvis vi er heldige, så har vi tid å snakke med deg og spørre. Hvor har du det? Hva trenger du? Og utifra det da lage en plan for hva man faktisk trenger akkurat i dag. Eller har noe endret seg sånn at vi må gjøre om på dette her? Bør vi melde det til legen? Eller er det noe vi som sykepleier kan gjøre? Eller kan hjelpepleieren gjøre disse vurderingene og melde det til noen? Men der ligger ikke rommet. På sykehuset så har vi pleie produktivitet og måles på det hvor mye tid. Og det er klart, det er jo ikke sånn at vi er helt like når vi blir innlagt på sykehus. Noen er noen kjempestreke i utgangspunktet og kan kanskje reise raskt senere, mens andre har mange sykdommer i tillegg og bor alene. Og den tida vi trenger for å faktisk møte disse ulike, den er ikke innlagt. Men du brukte ordet pleieproduktivitet. Hva det for et begrep? Altså, er det det som skal lokke sykepleierne til studiet? Nei. Effektiv, altså ha god pleieproduktivitet? Nei, men det er jo nettopp det som viser hvor galt dette her har blitt. For det er jo ikke det det handler om. Det handler om mennesket, og det handler om behov. Og da må ikke vi bli så opptatt av rutiner er viktig, og prosedyrer er viktig. Men hvis vi bare går på sjekkliste og telles på hvor mange hofter har vi operert, og hvor mange rygger har vi operert, og hvor mange har vi operert. Det ene er at vi får betalt for dette her, stykkpris nesten. Og det andre er at den gruppa som da har de sammensatte behovene, det blir jo en ren utgiftspost på sykehuset og på kommunene. Og det er de som trenger oss mest. Hva med lærerne, Steffen? Hvordan er hverdagen der? Nei. Ja, og hva synes Utdanningsforbundet om New Public Management? Nei, det er nok veldig ulike svar på det, men jeg har lyst til å starte litt annet med, for jeg blir litt sånn bekymret når jeg hører beskrivelsene. Det høres ut som de lever i forferdelige yrker, og sånn er det jo faktisk ikke. Altså, det er veldig mange som ønsker å være lærere fordi det er verdens beste jobb. Vi gjør jo dette fordi vi elsker utdanning og fordi vi ønsker å jobbe med barn i utvikling. Og det som er problemet med noe av dette New Public Management-styret, det er at vi bygger ikke mistilliten. Og med mistilliten så kommer kontrollen og tidsstyrene. Og det trekker lærere og politifolk og sykepleiere vekk fra det som er våre kjerneoppgaver og det vi egentlig ønsker å bruke tiden på. Vi har jo sett eksempler i skoleverket på stillingstitler som er resultatenhetsleder i stedet for rektor. Og også omdømmeansvarlige. Og det sier litt om hvilken bevegelse vi er inne i. Jeg har sett lærere som kommer gråtende inn på et lærerværelse fordi at læreren hadde ansvaret for den klassen som da skårer dårlig på en nasjonal prøve. Og som gjør at den skolen får et stigma ved seg og blir stemplet som dårlig. Når det er sagt, så tror jeg vi må huske på at hvis vi fremstiller dette som at mistilliten er ønsket, og at det er noen som gjør dette på pur F, liksom, så gjør vi en bommert. Jeg tror veldig mange av de som står bak disse systemene ønsker gode ting. De vil at politiet skal være godt, de vil at oppklaringsprosessen skal være god, og de vil at også lærerne skal undervise barna på en måte som gjør at du får gode resultater i læringen. Og hvis vi ikke anerkjenner den siden av det, så blir vi, da slåss vi egentlig mot noen som ikke finnes. Og det tror jeg ikke er lurt. Det ligger i oss alle sammen at vi egentlig vil vite, går det bra det vi holder på med?
Og jeg tror både for spesielt helse og utdanning så det sånn at man det ganske mange ting vi ikke vet om virker. Og derfor har vi også et behov for å lage et skinn av kontroll rundt dette. Og jeg tror PISA-resultatene for eksempel en måte å late som vi vet om norsk skole god eller dårlig. Og vi vet egentlig innerst inne alle sammen at skolen bare bra hvis elevene føler seg trygge, hvis vi har en venn, hvis vi klarer å utvikle en god psykisk helse, hvis vi klarer liksom å mestre livene sine etterpå. Det finner ikke PISA-resultatene ut av. Men vi liker å bruke de som en sånn, ja, nå går det så bra, liksom. Men det for å ta opp tråd på dette, at det jo ikke noen som har laget et jævlig system her. Her det gode intensjoner som ligger bak. Så tenkte jeg, Marit, stortingspolitikere, med de beste intensjoner om å lage en god skole og en god... godt politi og helse og omsorg her i landet. Hvorfor havner vi i sånne dilemmaer? Altså, hva er det politikerne må ta inn over seg for å klare å bygge opp tillitsbasert ledelse i arbeidslivet? Ja, det var viktig. Nå stilte jeg en veldig nysgjerrig på hva jeg tenkte å si. Men kan jeg få lov å si litt om det med systemet først, og det med systemsvakheter, sånn som jeg mener det. Fordi, altså, politikk blir i stadig større grad preget av at du skal ha litt kjappe resultat, så du skal ha klare, målbare tall for deg. Du skal på en måte, fordi at statsrådet og politikere blir stilt i ansvar for at ting ikke bra nok. Det var ikke bra nok i norsk skole. Men nå har vi PISA, så nå vet vi at det går bedre eller dårligere år for år. Og så glemmer vi diskusjonen om PISA egentlig måler hva som godt i norsk skole eller ikke. Sånn at jeg tror litt den tenkningen, altså det litt en adopsjon av litt sånn bedriftsøkonomisk tenkning også, hvordan får mest mulig ut av offentlige ressurser. Men spørsmålet jo om de bedriftsøkonomiske prosessene overførbare på offentlige tjenester, på omsorg, på utdanning og på beredskap. Og det en viktig debatt som vi må stille oss. Men så, det tre ting når du hører på den første bolken her, så tre ting som slår meg med det målstyringssystemet. Og det ene jo at mange av dem som lever i det oppfatter det som en tvangstrøye. Altså det blir på en måte viktigere enn den egentlige jobben du utdannet til å gjøre. Det å rapportere, det å på en måte ordne tellekantene i riktig ordning. Det andre at målstyringssystemet sjelden dekkende. For det noe som blir målt, og så det noe som ikke blir målt. Og i dag tidlig så var jeg på en debatt om beredskap. Og der var jo dem fra Ambulanseforbundet ganske opptatt av akkurat det. At det mye som blir målt i helsesektoren, men respons på ambulanse og utrykning på ambulanse blir ikke målt. Og det som blir målt innenfor et målstyringssystem, det blir mye viktigere enn det som ikke blir målt. Det legger en prioritering i hva som måles og hva som ikke måles. Og den skjevdelingen der er ganske viktig. Og så det tredje som politimannen her var opptatt av. Og det jo det at... Og det dere også tror vi kommer tilbake til politikken. Det fratar arbeidstakerne muligheten til selv å vurdere hva som er vesentlig og ikke. Hvis alle avhør uten unntak skal rapporteres, da fratar du også personene i politiet muligheten til å vurdere dette et viktig avhør, eller dette egentlig en kassevaritet som ikke trenger, og dette så allmiddelig at du trenger ikke å ta et eget opptak av det. Du fratar arbeidstakerne den muligheten til å vurdere vesentlighet. Det siste er nok kanskje det som vi blir mest stilt til vegs på. At vi enige på den runden. Og det vi jo. Vi det. Vi har alt for litt for å si at nå skal vi nedfylle noen nasjonale retningslinjer. Nå skal vi stille noen spesifikke krav. Og så vet vi følger, vi vet ikke konsekvensene, vi vet ikke følgene av de nasjonale retningslinjene, fordi at det, når de kommer, så betyr det kanskje at noen andre må prioriteres ned. Så jeg er enig, jeg skal være med på at vi tar vår andel av akkurat det. Senterpartiet er noe opposisjonspartiet, og jeg setter ledergruppa, og nå har jeg refsa Anne Beate. Er du her? For hun var ute og sa nasjonale retningslinjer, sa hun. Og da sa jeg Anne Beate, må vi se nasjonale retningslinjer? Nei. Gode råd kan vi gi. Men hun må være forsiktig med det.
Fordi at hvis vi legger noen nye ting inn som forplikter, og vi ikke vet den helhetlige konsekvensen av det, så fratar vi handlefrihet for dem som faktisk arbeider i sektoren, og vi fratar, vi nedvurderer litt av deres mulighet til å vurdere hvordan den problemstillingen skal angripes. Steffen, det ville du kommentere. Ja, for jeg tror nok egentlig at vi som representanter for arbeidstakersiden også kan egentlig ta litt ansvar her. Vi har også tendens til å etterspørre regler og noen målstyring selv. Og jeg tror, altså jeg var i en debatt med Jan Tore Sander i går om skolestress og skolepress. Og da sa Sander at han hadde regnet ut hvor mange timer man egentlig brukte på kartleggingsprøver og nasjonale prøver og sånt. Det var bare 15 timer i løpet av et skoleløp. Det høres jo veldig lite ut. Men ikke sant? Det er jo ikke det vi er mot. Det er konsekvensen av de måleverktøyene man utfører, som man må tenke veldig nøye gjennom. Og jeg vil jo reklamere veldig sterkt for hovedavtalene i Norge. Der har vi egentlig det beste våpenet mot denne kulturen. Det å nettopp stille at politikerne setter opp målene og at man utfordrer arbeidsgiver og arbeidstakersiden legger ned i systemet til å finne ut hvordan vi skal nå målene. Og da må vi også være flinke til å bidra med løsninger som våre medlemmer synes gode. Der har vi egentlig forsømt oss de siste årene, synes jeg. Og jeg synes at nasjonale politikere skal være tydeligere på å peke på medbestemmelsesinstituttet og hovedavtalen og si bruk den, det er gjennom de at du finner de beste løsningene. Det ser vi i alle mulige sånne forsøk og piloter rundt omkring som lykkes. Det er når du tar arbeidstakerne med på prosessen, da blir resultatet ditt. Ja, altså, en god del ting fungerer. Men jeg opplever debatten litt dit hen at man skal være litt konstruktiv, kritisk også. Blant annet disse ledelsesystemene. Jeg var med på en debatt i går, som lederne arrangerte. Og der var tema ledertrender. Et enkelt spørsmål her, det er hvorfor er vi her? Det jeg leste opp i starten på den boka her, det er at stasjonssjefen stilte seg spørsmål, altså hvorfor er jeg her? Og det er i hvert fall vi registrerer, det er at når man setter noen klare mål i forhold til oppklaringsprosent eller saksbehandlingstid, så dreier ressursene og fokuset seg over på det. Og det er i hvert fall vi får sterk tilbakemelding på, det er at det ledere og toppledere er opptatt av, det er å få en tilbakemelding på det som ligger i måleparametrene. Og ikke nødvendigvis det som teller, det er ikke alt som teller, som kan telles. Så det vi kunne tenkt oss til, det var et litt annerledes måleparameter i forhold til innbyggerundersøkelse. Altså, hva er dere opptatt av? Slik at vi ikke havner på en sånn sidevei der man er opptatt av ting som ikke nødvendigvis publikum er opptatt av. Og det får vi en god del til bakmelding på. Vi er helt avgjørende med publikums tillit, tilfredshet, og at vi faktisk føler at den jobben som vi gjør, er den jobben som vi gjør. Jeg var den som var uenig, men det må jeg tåle. Det må jeg tåle. Men i alle fall, vi er veldig opptatt av at... Jeg er bare glad du ikke er bevet. Nå er det ikke. Nei. Sorry, det var ikke det. Da begynner vi. Ja. Det er ikke alle her som har skjønt sitt eget beste. Men den tar vi etterpå, det er greit. Ja, det tror jeg kjenner deg godt, Steffen. I alle fall, det var så vidt du ødela. I alle fall, konklusjonen min er publikums tilfredshet, det som går på tillit, og hvorfor er vi her. Så sånn sett så tenker vi at det som går på innbyggerundersøkelse, altså hva tenker dere er viktig, det bør være mer styrende enn det vi opplever i dag. Ja, men kan ikke jeg bare snikke litt ned? Altså, som borger, så er det veldig sjeldent jeg har satt meg ned i sofaen hjemme og tenkt på hvordan er egentlig oppklaringsprosenten på voldtektssaker i Norge? Altså, det er ikke noe jeg går og reflekterer ut, men hvis noen presenterer det for meg, nå skal vi ta bort dette målesystemet på oppklaringsprosenten. Da vil jeg en gang bekymre meg for, ja, blir det nedprioritert da, ikke sant? Er dette dumt? Hvorfor skjer det nå? Så jeg tror det ligger også i oss som borgere at vi må erkjenne at vi må gi slipp på dette skinnet av kontroll. Vi må ikke tro at vi vet bedre om de andre tjenestene, bare fordi at vi får disse tallene som viser et eller annet. Mer tillit, mindre tall.
Steinar. Ja. Jeg trodde du hadde glemt meg nå, ja. Jeg vet det. Nå skal du få et helt konkret spørsmål. Ja. Dere NITO, ja. Dere vet jeg opptatt av det med tillitsbasert ledelse, og også dette med lederutdanning. I forhold til å opprettholde den norske modellen. Kan du utdype NITOs holdninger? Jo, det vil jeg gjerne si litt om, fordi jeg ble jo invitert inn i den debatten, fordi med årsiden få tilliten tilbake i norsk arbeidsliv. Jeg veldig opptatt av å få understreket at det mye tillit i norsk arbeidsliv. Altså, det jo ikke svart-hvitt. Vi må ta vare på alt det som godt før vi begynner å tenke reformer. Og jeg litt kritisk til reformer. Det mange politikere flinke til reformer, men de skal implementeres. Den norske modellen som alle rundt dette bordet veldig godt kjent med, den fungerer i mange sektorer veldig godt. Så det gjelder å finne ut av de overskriftene som vi kan bygge videre på. Og så det en del sektorer som under press, politireformen, uten at jeg kjenner den i detalj. Men for meg som legmann sett utenifra, så den ikke god nok, fordi det ikke nok tillit i gjennomføringen. Altså det manglende tillit, og har man gjort en for dårlig jobb i å få den på plass. Men den norske modellen under press, og den under press på grunn av mange ting. Den under press på grunn av globalisering, det norske bedrifter som overtas av utenlandske eiere, offentlig sektor, det mange prosesser på anbud som gjør at medbestemmelseskapitlet blir svekket. Det mange elementer i det som skjer. Da jeg personlig også vært veldig opptatt av at skal vi få organisasjonsgraden opp i Norge, for det det dreier seg om. Vi må få flere til å organisere seg. I dag vi under 50%. I offentlig sektor det fortsatt ganske bra. Der vi over 70%. Men vi må få ungdommen interessert i å forstå den norske modellen. Hvorfor det viktig å samarbeide? Hvorfor det viktig i lederskapet å skape tillit? Jeg tidligere rådmann i kommunen, for eksempel. Og det går jo på å få med seg folk. Alt handler om folk, og det bare for å avslutte litt på spørsmålet ditt. Vi må få interessen opp i utdanningssektoren. For hvis vi går inn i læreplanene på BI eller på annen skolen, så det ikke ett ord om den norske modellen. Gå inn i lærebøker på videregående skole, det ikke ett ord om den norske modellen. Vi må starte med opplæring og få folk interessert i å huske på det. Norge blir sett på som et best practice eksempel i verden når det gjelder tillit. Det høy tillit i norsk arbeidsliv. Den må vi aldri slippe opp, for det går ut på bunnlinjen av bedriftene og i offentlig sektor. Veldig spennende. Solveig? Ja, det her jo vi helt enige i. Vi representerer nå fagbevegelsen, alle fire, så klart at det er viktig. Og det må vi holde fast på, og jeg tror gjerne det må inn i skolen for at jeg skal forstå det. Men også i helsesektoren så har vi konkurranseutsetting og anbud og alt dette, det skifter arbeidsgivere ofte, nesten så ofte at man ikke klarer å henge med. Det gjør noe til tilliten til helsesektoren også, for de som bor i kommunene. Tilliten til sykepleiere, det noe av det høyeste som er. Det tror jeg nesten ikke det yrkesgruppe som har så høy tillit. Men tilliten til helsetjenestene, de svekkes, og det bekymringsfullt. Og det fordi det ikke forutsigbart. Og jeg tenker at vi skal dokumentere. Vi ønsker oss et bedre IKT-system. Det skal vi si også. Nettopp for å kunne dokumentere, for å sikre at vi har et godt beslutningsgrunnlag, og så henge sammen, sånn at alle kan bruke det samme, enten vi spesialisthelsetjenesten, kommunehelsetjenesten, helsesøstre, eller fastlegerne. Det med på at vi faktisk kan gjøre faglige vurderinger, og at vi har et felles ansvar. Det tror jeg kanskje det viktigste vi nå må få til, det å få et godt IKT-system, som både ivaretar det medisinske og det sykepleiefaglige. Vi har maset om det i 10 år. Steinar, er det digitaliseringen som skal løse utfordringen med dokumentasjonen? Nei, vi kommet til en situasjon nå hvor nesten i annenhver setning vi blir utsatt for, så står det digitalisering. Digitalisering skal løse mye, men det jo ikke, vi kan ikke streve etter det som et overordnet mål, det litt mittel.
Men det klart at for våre arbeidsgrupper så digitalisering på dagsorden hver dag gjennom det å være ingeniør. Men jeg må bare få kommentere en ting, for av og til blir slike debatter litt svart-hvitt. For det jo ikke slik at man ikke skal ha styringssystemer med noe rapportering. Det jo helt umulig å forestille seg en offentlig sektor uten styring. Altså man må ha noen overordnet politiske føringer. Marit må jo da sørge for at storting og regjering kommer på overordnet føringer. Men problemet har jo vært at det har vært så detaljstyrt, slik at de som sitter i andre enden, ta ut i helseforetaken, så blir det så detaljert at det helt umulig for ledelsen å følge opp. Men det går riktig vei. Hvis du går inn og ser på styringsdokumentet nå som går til Helse Sør-Øst, så fra flere hundre sider, så det ned for 2018 nede i 14 sider. Så det gjøres en ganske god jobb også på å se på forenkling. Så vi må ikke glemme at tillitsbasert ledelse kun mulig med en viss styring, men vi må sørge for at de som skal gjøre jobben blir satt i stand på å gjøre den. Ja, precis formulert. Solberg, kort. Ja, det tror jeg ønsker seg også, men det må ikke være så stramme styringer at vi misser muligheter til faglighet. Og det å helsetjenesteaksjon jo veldig tydelig på at det her problemet det blir så stramt styrt at vi mister autonomien i faget vårt. Da blir det vanskelig å utøve den også. Så, og det er klart, helsetjeneste jo kjempebra det. Norge har det en av det beste, men samtidig så må vi tenke, hvor kan vi bli enda bedre? Marit, kort. Ja, men jeg synes det litt ulike utfordringer på de ulike sektorene, det må jeg også si. Jeg tror nemlig en Sigvard veldig rett i at den politikreformen som nå vedtatt, det store utfordringen der at du skal gjennomføre noen ting der at dem som skal delta i gjennomføringen ikke har felles virkelighetsforståelse. Og du har ikke tillit til den gjennomføringen, og så du redd for å skape A- og B-lag mellom distrikt og by. Altså det noe av problematikken der. På skole så mener jeg veldig mye av det, altså du har kommet et langt stykke på vei om du har fjernet noe av de resultatkravene som lagt inn i norsk skole. Ikke bare PISA-undersøkelsen som Senterpartiet kritisk til, men også lokale resultatkrav som mener det kommunene stiller til skoler og til rektorene på skoler. Når det gjelder helse, så synes jeg det mer sammensatt. Altså helseforetakens rolle, det blir en slags hybrid. Imellom her, og du ser det at nå har de fått for eksempel styringsdokument som mer generelt, men problemet med helseforetakene ikke styringsdokumentene til dem, men det mangel på sammenheng med politisk styring. Og så tror jeg at det finnes mange enkeltvise problemer også knyttet til finansieringsmodell, anbudspolitikken, og også på en måte det at du trenger mer politisk styring til helse, ja. Så litt ulike utfordringer på de ulike sektorene. Det er ikke noe tykk selv, altså. Dere, nå, altså tiden flyr så fort. Så jeg skal komme med en siste utfordring som dere alle sammen skal svare på. Vi går, om et års tid så skal vi inn i en lokalvalgkamp. Og mange av medlemmene deres jobber i kommunalsektor. Hva kan kommunepolitikere gjøre på selvstendig initiativ for å endre arbeidshverdagen til de ansatte? Altså, har du noen helt konkrete forslag som vi kan få inn i våre lokale valgprogrammer for å bidra til det? Ja, det har jeg lyst til å si at da vil jeg at dere skal gå inn og se hva er det slags oppgave vi skal løse innenfor helse- og omsorgssektoren i kommunene. Er det nesten ingen kommuner som har kompetanseplaner? Hvis det har det, så er det altså overordnet at det ikke er brukbart. I tariffavtalen vår står det at de skal ha det, og de skal ha en utviklingsplan. Det at dette mangler, det gjør at vi heller ikke klarer å levere de tjenestene med den kvaliteten som faktisk ligger i loven også. Og så må vi ha et godt dokumentasjons- og beslutningsstøtteverktøy, så gjør at vi måler de rette tingene, og gjør at vi kan jobbe med forbedring, for det må vi jobbe med hver dag, og det må være kanskje det viktigste målet med å måle. Nå går jeg bare ved rekka her, tror jeg. Ok, politimenn stort sett statlig ansatt, men du kan få lov til å gi noe råd til Marit på Stortinget. Ja, vi statlig. Det helt korrekt. Nei, men jeg synes vi hadde en veldig god debatt i morges, Marit. Men for oss som ikke var til stede her, så... Ja, nei, det får dere ikke vite. Noen ting må vi ha for oss selv. Da får jeg din tid, jeg tenkte jeg skal være røst med deg, men gi meg en bevetningsspørsmål. Så røk du uklart med meg, Steffen. Nei, helt kort. Altså, det handler kort og greit om å se politiet, se nytta av politiet. Da var det altså
Da var det ambulanse, brann og politi. Og det jeg tror ekstremt viktig, det at man ser de tre nødetatene under ett, at man gir gode rammevilkår, og ikke minst at man lytter til de politifaglige rådene som kommer. At man får litt mer lokal autonomi, og bruker den gode kompetansen som og setter et kraft på tingene, setter et kraftig spørsmålstegn når det blir for mye styring og for lite ledelse. Bruk klokskapen, der ligger det mye helt gratis kompetanse som kan brukes. Så det sånn, det ikke alt som ille, altså noe må måles. Vi har støttet en responstidsmåling. Men når vi da ser at det går feil vei i forhold til den målingen som foregår, det var jo blør man sagt det på bygda, det var tema da, så må man være veldig tydelig på at den utviklingen ønsker man ikke, og da må man sette inn tiltak. Så bevilg litt mer penger til politiet, så jeg fornøyd med det. Mitt første råd til Senterpartiet lokalt må det være å følge opp innføringen av minstemål for lærertetthet. Og selvfølgelig kutte i kommunale mål til skoleverket. Altså OECD har sett på det norske utdanningssystemet og funnet ut at veldig mange avgjørelser tas på kommunenivå når det gjelder norsk skole spesielt. Så mye at det egentlig blitt en propp i systemet. Vi burde egentlig ha rammer og ressurser fra nasjonale myndigheter, og flere avgjørelser burde dyttes fra kommunalt nivå ned på skolenivå. Så burde man kutte i kommunale krav til dokumentasjon og testing. Det var jo Arnstad inne på selv. Jeg mener man bør invitere de tillitsvalgte for å spørre dem om hva de trenger lokalt, fordi at norsk skole veldig forskjellig fra Røst til Bærum, for eksempel. Og jeg tror også det skal være flinke Senterpartiet til å lese hovedavtalen, se hva som står der og utføre de tillitsvalgte på å finne gode løsninger. Det tror jeg, da kommer det langt her i livet. Det er veldig konkret. Ja, da har jeg lyst til å rette litt fokus mot en av de største truslene, det jo klima. Det klima og miljø. Og det betyr at ute i det kommunale systemet så utsettes de i større og større grad for flom, og for mer vind, og for større skader, og mye mer krepte beredskap. Hva betyr det? Jo, du må ha teknologikompetanse og kompetanseinnsikt for å kunne løse oppgaven. Da må du ha flere ingeniører. Så NITO sier at du må ha minst 3 ingeniører per kommune for å opprettholde kompetansenivået. Her nede i 350 kommuner, Marit, er det ikke det? Så, men i hvert fall er det en stor utfordring å skaffe nok kompetanse ute i kommunale systemet for å ivareta beredskapen og sikkerheten. Det et av våre viktigste punkter nå inn i den neste årsdagen. Marit. For det første som jeg sier at til Steffen, lærernorm, at utifra lista over dem som nå får peng til lærernorm, så kan jeg konstatere at Senterpartiet for ordfører har fulgt opp lærernormen og bidratt til den nødvendige lærertetheten man krever. Så det må jo være trinne. Marit, det her siste gang du får ord, altså. Ja, jeg vet det. Jeg skal si en ting, altså for at det er at vi tar med oss alle de rådene som her har. Men jeg har lyst til å si en ting om politi og beredskap, og det at kommunene i Norge og våre kommunepolitikere må aldri akseptere at en av nødetatene skal presses til å gjennomføre oppgaver på vegne av en av de andre. De må kreve at alle 3 nødetatene er til stede i alle landets kommuner. Steffen, du får fortsette denne dialogen med Marit etterpå. Vi har rett og slett sluttet opp for tid, og det her så enormt felt at dette kunne vi snakket lenge av. Men nå det sånn at Senterpartiet skal fortsette å jobbe med det her fram til landsmøtet vårt neste år, i mars 2019. Og tillitsreform noe vi kommer til å flagge i valgkampen neste år. Så det på langt nær for sent å komme med konkrete innspill til hvordan vi kan gjøre det her lokalt. Bra innsatsi, stille gjerne opp. Og så må jeg bare si at det noen ordentlige tøffinger altså, som har stått i den blåsten her. Takk.